President. Takk for god service også fra departementet. Det har vært veldig bra. Jeg har to spørsmål, eller det er to saker som behandles litt på samme måte i denne meldingen. Og det ene er da at man har en midlertidig skjerming for levealdersjustering nå, men så skal man komme tilbake til en vurdering. Jeg vil da bare registrere påpeke at det er jo litt rart at man da holder, hvis dette er så fælt som en tidligere representant fra Arbeiderpartiet mente, så er det veldig rart at man ikke da kan si klart og tydelig nå at dette skal være en permanent ordning. Så er det sagt. Men den andre ting nå er jo at regjeringen sier at man skal komme tilbake til barnetillegget. Og det har jo vært litt uklarhet og litt forskjellige signaler fra de forskjellige regjeringspartiene rundt hva det betyr. Så jeg lurte på om statsråden kanskje kunne klargjøre hva betyr det at regjeringen i forbindelse med oppfølgingen av Brochmann-utvalget vil komme tilbake til innretningen på barnetillegget? Statsråd Hanne Bjurstrøm, vær så god. Jeg oppfattet ikke at representanten fra Arbeiderpartiet snakket om at dette var så fælt. Jeg opplevde at representanten fra Arbeiderpartiet var opptatt av at man skulle nettopp sørge for en tilnærmet lik alderspensjon for arbeidsføre og uføre. Og derfor så er det viktig å se hvordan de arbeidsføre faktisk tilpasser seg, og vi gir oss da disse årene for å se på dette. Så jeg opplever ikke at det var noen motsetning mellom det som står her og det som ble sagt fra representanten. Når det gjelder barnetillegget, så er vi tydelige på at vi da viderefører barnetillegget, men vi viser også til den evaluering som skal gjøres av Brochmann-utvalget. Brochmann-utvalget er veldig tydelig på at kontantytelser kan ha effekter som Isaksen er helt klar over, og det gjør at vi nå skal se på hvorvidt man bør ha andre ytelser, for eksempel knyttet til de fattigste barna. Men det som er helt avgjørende for denne regjeringen er jo at de barna vi snakker om her, er de barna som trenger velferdsgoder. Så spørsmålet er bare hvilken form eventuelt de velferdsgodene skal ha. Men dette skal vi altså komme tilbake til når vi vurderer Brochmann-utvalgets innstilling.